Hallo Luken, velkommen til mandagsshow. Og nå skal vi se hva jeg skal gjøre i dag. Jeg har 4 valgmuligheter, så jeg starter fra toppen. Spille et spill med min mor, som jeg har foreslått selv. Spill Plague Incorporated, foreslått av Spilbite. Spill Super Mario, foreslått av Miss Betta. Eller ha en setup-video, foreslått av Erlend Stavi. Så da det bare å spinne på dødshjulet! Ha en setup-video! Ja, da det klar for setup-video, fortsatt av deg, Erlend. Så da får jeg bare gjøre det, da. Her har vi arbeidsstasjonen min, som jeg må bare løfte opp her. Her har vi arbeidsstasjonen min, laptop, en ekstern harddisk, og et boks. Ja, det ikke så viktig. Ja, for vi skal snart kjøpe en ny laptop til sommeren, så jeg tror jeg snart har tid å bli kvitt den. Og lyden jo helt borte. Ikke, altså, for å høre lyden så må man bruke headsetet mitt. Så da har vi vært andre ting da, så jeg bruker webkameraet her, men den helt på tide. Mikrofonen der jo helt ødelagt. Så jeg trenger ny utstyr, altså. La meg se. Jeg kan jo bare vise dere hele rommet mitt, da. Her er vi lille Balto. Bokhyller. Her har vi stort sett, her har vi faktisk Guinness rekordbøker og diverse ting. Her har vi et fint bilde av da oppdager nordlys er oppe hos meg for første gang. Jeg kan vise deg hvor. Rundt oppe på himmelen der, da pleier jeg å dukke opp nordlys. Så, kapser, og her har vi flateskjermen min, en 40-tommes Sony TV, HD-TV. Og her har vi min PlayStation 4, og så her, en Viasat-boks, der jeg så på Formel 1 i går. Og så, min Xbox 360 har hatt i, jeg aner ikke, over 6 år. Men den mer brukende. Og så har vi speilreflekskamera. Speilreflekskameraet mitt, som jeg ikke filmer, men tar bilder av. Her har vi en liten kaktus. Forholdet med selskap. Her har vi spillene mine, mitt Xbox 360-spill. Og så 2 PS4-spill. Project Cars og Dry Club. Ammet pocketer, som jeg ikke ser på, som jeg ikke leser. Her har vi Lindsay Sterling-bøker, The Only Power at the Party, som er hennes minoir-bok, og Full Experience. Det er kul. Her har vi også brettspill, da har vi Alias, og så har vi Monopol Empire. Der du kan kjøpe merke, i stedet for eiendommer. Og her. Her så samler jeg på Pokémon Manga. Det det nyeste, og det det gjeveste. Jep. Mye fint i det svære skapet mitt, da. Og så har jeg vannkoker, kakao og andre ting. Og en metallperode, jo. Men jeg skal slappe av om kvelden, da. Så tar jeg bare kopp kakao. Veldig godt. Her har vi diverse DVD-filmer. Det er blant annet Asterix-filmer, Brønnedal, Pokémon, Star Wars og Clone Wars. Det originale Asterix og Obelix. Her har vi filmsamlinger. Jackass, Heroes, Paranormal Activity og Robot Wars. Her har vi fått å ha med hvert på samlingene. Her har vi diverse PC-spill. Så har vi diverse filmer. Alright. Med lille sofa-kok. Så har vi Elgato Game Capture, som jeg bruker og skal ta opp
Xboxen min. Jeg har ikke prøvd det på PS4, men det tar opp automatisk. Da har vi TD-spillene mine. La oss se. Pokemon E, Super Smash, Majora's Mask og Omega Ruby. Yeah! Og det kjenner alle kjent sikkert til gamle sofaen til Pepsi og Dennis. De har akkurat samme type sofa, men er mye større enn det de har. Get wrecked! Vel, uansett, så... Det var rommet mitt, det. Så... Det var da var slutten på mandagsshowet. Selv om det er litt kjedelig da, men vet du hva? Det går helt greit da. Jeg har jo bestemt meg for ærlig da, takket være dødshjulet. Vi kan se, folkens. Det var mandagsshowet. Hvis du har noen ting, tips på hva jeg skal gjøre i neste mandagsshow, skriv i kommentarfeltet under. Tusen takk for at du så på. Ikke glemt å klikke, abonner deg ny, og så ses vi til neste gang. Peace out.